Jo, det er på toppen i fjellet. Se Nei, faen på det. Han er Oi, ser ja, han datt ned, han datt ned. Daua ikke han egentlig. Åh, oh, wow, du catcher den. Åh, hunting rifle! Kødda. Hunting rifle! Oh shit! Oh, oh, oh. Det skal jeg faen lagre. Det var sykt. Hunting rifle sequel. Han har en shit. Hei, YouTube. Han har en shit. Nei. Oh my god. Hello, mom. I'm on YouTube. Lykke til shit.